Båten vi flyr nå i føremiddag. Båten har litt slagside, og et tynt oljeflak driver i sjøen ved havaristen. Slepefartøyet Bukken, som gikk ut fra Mongstad i Lindås, ligger nå ved Erling Jarl og har pumper ombord. Lekkasjen er nå under kontroll. Hurtigruteskipet Erling Jarl støtter på grunn i Ytre Steinsund i Solund, der Sognefjorden munner ut. Skipet kom seg av skjæret, men lekkasjen var så alvorlig at den forberedte evakuering de første minuttene etter grunnstøtinga. Livbåter ble sett ut, men ikke teken i bruk. Skyssbåten Solund og marinefartøyet Odd og redningsskøyta Olav Østensjø junior kom til havaristen på knappe timen etter grunnstøtinga, og alle passasjerene ble teken i land til Florø og Bergen. Båten blir nå undersøkt av dykkere før den blir slept til verkstad. Pumpene går for fullt, men det er ingen fare for at Erling Jarl skal søkke. Erling Jarl var på vei nordover fra Bergen da den grunnstøtte i skipsleia ved 14:30 i natt.